så fiksen for deg også, ifølge Java-boken, at du går til prosjektnavnet her oppe, høyreklikker og velger Properties. Så går du på Sources, så ser du nederst der, så står det Source Binary Format, satt det til Windows 1252K. Så jeg ikke så sikker på at det retter på seg med en gang, men så du bør kanskje endre litt på programmet sånn at det lagres på nytt. Og så lager det på nytt, og så kan vi prøve på nytt å kjøre det der i nesten kontrollet. Ja, på 3 uten Java. Da ser du at ting står på norsk. Så det fiksen for AUO-problemet i NetBeans.